Da vil jeg ønske velkommen til denne sendinga fra Evangelus og Porsgrunn. Vi skal få sang av Morten Rambekk. Og med meg i dag så har jeg Morgan Sørensen. Og mitt navn det er Trond Moi. Men først en sang av Morten. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in seat of the scornful. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruit in his right season, and whatsoever he does shall prosper. Ungodly are not so, but are like cloud which the wind drives away. Therefore the ungodly shall not stand in judgment, but kept away from God's people. But the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Ooh, oh, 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 oh. But his delight is in the law of God. Oh, in his law he meditate day and night. But his delight is in the law of God. Oh, in his law he meditate day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth his fruit in his right season, and whatsoever he does shall prosper. Vi skal begynne med å lese fra Filipperbrevet kapittel 4, vers 4-7. Jeg tror denne teksten har noe viktig å si til oss i den tida som vi opplever akkurat nå, hvor mange mennesker opplever bekymring og uro, og mange opplever også isolasjon. Så la oss lese. Gled dere alltid i Herren. Igjen vil jeg si gled dere. La alle mennesker få merke at dere er vennlige. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noe, men legg alt dere har på hjertet framfor Gud. Be og kall på ham med takk, og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Ja, Morgan, Paulus han oppfordrer oss til å glede oss, og ikke bare nå og da, men alltid. Det høres egentlig ganske krevende ut. Hva tror du, hva er han egentlig mener med det her? Ja, jeg også tenker det er en, det kan høres litt utfordrende ut, men jeg tror det kanskje ofte er fordi vi tenker veldig at omstendighetene, det er det som gir oss glede, det som, om det er positive ting rundt oss, om vi har gode omstendigheter. Og da er jo ikke de svinger jo. Så jeg tror at han snakker mye om det å glede oss i Herren, da. Ikke først og fremst i de omstendighetene vi ser rundt oss. Er det noe du opplever selv? Kan du glede deg hver dag, liksom? Eller er du glad hver dag? Nei, det ville vært løgn å si. Men jeg kan kjenne at det er en kilde der som jeg kan dra av, da. Som styrker meg i de tingene jeg opplever i hverdagen. Hvis vi leser litt videre,
så leste vi dette her, som Paulus sier at «Å, Herren er nær». Mm. Og det er jo interessant litt i den tida som vi lever i akkurat nå, med hvor vi blir bedt om å holde en meters avstand, og ikke få lov til å hilse på hverandre, og få lov til å gi hverandre en klem, eller skal helst ikke være sammen med folk. Og vi får ikke lov til å være i kirken vår en gang. Mm. Så tenker jeg, hvordan hadde Paulus det? Kanskje han hadde det litt sånn som vi har det nå. Han hadde nok ikke nærkontakt med familien sin eller de vennene som han satte mest pris på. Så kanskje han hadde det litt sånn som oss, bare enda verre. Det tror jeg. Ja. Men så er det akkurat som om han, når han sitter der, så er det akkurat som han har oppdaget noe stort. Mm. Og det er, tenker jeg, at det er det at Herren faktisk er nær. Mm. Og det virker som han liksom har behov for å si det. Mm. Dette er noe stort for han. Og det er et flott budskap i dag også, tenker jeg, til oss. Trond, jeg husker en opplevelse du fortalte meg en gang, en litt tøff opplevelse du hadde hatt. Kan ikke du fortelle litt om det? Jeg synes den var interessant i forhold til det med nærhet. Mm. Guds nærhet. Ja, det var noe jeg opplevde en sånn rundt 28 år, tenker jeg. Jeg var nygift og hadde fått mitt første barn. Og jeg kjente nok at jeg var utrolig sliten. Og det ble såpass at jeg følte meg liksom sånn ordentlig at jeg hadde møtt veggen, da. Og jeg opplevde også at jeg begynte å bekymre meg for fremtiden. Fordi jeg kjente på en måte at jeg hadde ikke kreftene, jeg hadde ikke energien, jeg hadde ikke gleden. Det som jeg tenkte jeg skulle hatt. Og jeg opplevde nok egentlig sånn første gang i livet å ordentlig miste kontrollen over livet mitt. Men det er ganske utrolig rart, for midt oppi det, så opplever jeg kanskje mer enn noen gang hvordan Gud er hos meg da, med sin nærhet. Jeg husker spesielt at øynene mine falt over et bibelord da, som jeg synes ble veldig, veldig viktig for meg, og som ga meg mye håp og mye trøst, og det var det ordet som heter sånn, sannelig det er en framtid for deg, og ditt håp skal ikke bli til intet. Og det, kanskje det er et ord til deg som hører på i dag også, som kanskje opplever at du har mistet mye av det som var tryggheten i livet ditt, i forhold til jobb, i forhold til framtidsdrømmer. Kanskje det er et ord til deg, det er en framtid også for deg, og ditt håp skal ikke bli til intet. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til vann, der jeg finner hvile. Gi meg ny kraft. Han leder meg på de rette stier. For sitt navns skyld, for sitt navns skyld. Og selv om jeg går i det skyggens dal, så frykter jeg ikke for noe vondt. Så frykter jeg ikke for noe vondt. For du er med meg, din kjepp og din stav. De trøster meg, de dekker bord for meg. Like for øynene på mine fiender, du
Du salver mitt hode med olje, mitt beger flyter over. Han leder meg på de rette stier, for sitt navns skyld, for sitt navns skyld. Og selv om jeg går i dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke for noe vondt. Frykter jeg ikke for noe vondt. Bare godhet og miskunnhet skal følge meg alle mine dager, og jeg får bo i Herrens hus til evig tid. Ja, til evig tid. Han leder meg på de rette stier, for sitt navns skyld, for sitt navns skyld. Og selv om jeg går i dødsskyggens dal, så frykter jeg ikke for noe vondt. Frykter jeg ikke for noe vondt. Vi skal fortsette å snakke litt om bekymring. Det er vondt å være bekymret. Det er vondt å være redd. Det er noen som sier at selve bekymringen er ofte verre, og den gjør mer skade enn selve tingen vi bekymrer oss for. I vers 6 så leste vi dette: «Vær ikke bekymret for noe, men la alt som ligger dere på hjertet komme fram for Gud i bønn og påkallelse med takk.» Vet du det, Morgan, at vers 6 som vi nettopp siterte nå, det var verdens mest leste bibelvers i 2019, ifølge bibelappen YouVersion. Hvorfor tror du det? Ja, si det. Jeg tror det kan ha noe med at det er så gjenkjennelig for folk, at det med bekymring, dessverre, det kommer så naturlig for oss, og det er noe vi alle sliter med til tider, og som vi må jobbe med, som kan fengsle oss, eller virkelig herje med oss. Men det Paulus sier her, vær ikke bekymret for noe. Det er jo ikke så lett å bare slutte å bekymre seg. Nei, det... Hva tenker du om det? Jeg også har tenkt på det verset mange ganger, at hadde det stått «vær ikke bekymret», punktum, så kan det føles ut som en sånn mental øvelse, at man skal bare si til seg selv «ikke være bekymret». Men jeg føler akkurat på samme måte som hvis du kan oppleve et veldig... Vi kan oppleve et veldig trykk da, i livet. Livet kan være tøft, og vi kan kjenne det... Du trykker på med bekymring, for å si det sånn. Og man trenger på en måte en ventil, da. Og det verset her føler jeg gir oss det. For det står ikke bare «vær ikke bekymret for noe», punktum. Men det står videre «men legg alt dere har på hjertet fram for Gud. Be og kall på ham med takk». Så det er noe med det å legge det du har, det trykket, eller det som tynger deg veldig, da. Legge det på ham. Og det også kan sikkert føles ut som det er det så lett. Jeg har opplevd det, og jeg har opplevd vanskelige ting, men jeg har kjent det i hvert fall i livet mitt, at når jeg klarer å ikke bare gå med de tankene og la det samle seg opp, men faktisk be da, til Gud, så kjenner jeg at jeg får lagt av en byrde, akkurat som du tar deg en stor sekk. Da. Så det har jeg opplevd mange ganger, at Gud hjelper meg med bekymring, rett og slett. Så poenget her er jo, det er jo ikke det at vi skal liksom ta oss sammen og slutte å bekymre oss, men det er på en måte hva vi gjør med bekymringen. Jeg husker en som sa det en gang, at gjør bekymringene dine om til bønner. Mm. Det synes jeg var ganske bra sagt. Det siste vi leser i denne teksten, det er et fantastisk løfte. Et løfte om at Gud vil gi noe tilbake til oss. Og det står sånn, «Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus.» Morgan, hva tenker du, hva betyr dette med fred, tenker du? Ja, det er et ord som på en måte er kanskje litt sånn som vi ikke tenker så veldig, hva betyr egentlig det? Vi har en slags oppfatning av hva det er, men vi kanskje ikke tenker så mye over det. Og jeg tenker jo i hvert fall at det har litt med atmosfære å gjøre.
trygghet, ro, hvile på en måte. For egentlig så er jo det ordet fred et veldig sånn, litt sånn stort ord i Bibelen. Det favner veldig mye, og egentlig så tenker jeg at det er et uttrykk for at Gud har omsorg for hele meg. Ikke bare det som er har med troen min, men også det som har med livet mitt, som jeg lever her og nå. Og det synes jeg også er veldig fint å tenke på. At han kommer til meg, og så sier han fred. Og så gir han meg av sin fred. Og så kommer det et uttrykk på forskjellige måter. Alt dette hva jeg trenger. Morgan, du fortalte meg tidligere at du opplevde at du kunne bekymre deg og oppleve uro for ting i livet når du var litt yngre. Men så skjedde det noe. Ja, det var en ganske spesiell opplevelse egentlig. Jeg var vel en 17-18 år, og jeg sleit litt med angst, bekymring og tunge tanker til tider. Var redd for noe så enkelt som å kanskje ta en telefon til banken, altså offentlige kontorer. Det var en ting, og en del andre ting som ble tunge tanker for meg. Da. Og så opplevde du å få at Gud sa noe til deg? Ja, jeg satt rett og slett hjemme og åpna Bibelen, og så falt øynene mine på et vers i Romerbrevet, og som har omhandlet fred. Da. Og da kjente jeg at Guds fred senka seg ned i meg, og de tankene jeg hadde faktisk når jeg satt der, de forsvant da. Så det var en veldig god opplevelse der og da. Men det som var så fantastisk etter den tid da, eller etter den opplevelsen der, så har jeg opplevd det at når bekymringer kommer jo og går litt sånn, og en kan kjenne på noen utfordringer innimellom. Men da kjenner jeg at når jeg memorerer eller sier det verset ut om at Guds fred er en del av meg da, som Guds barn, så kjenner jeg at freden senker seg igjen. Så det er en veldig god opplevelse. Jeg tenker litt på det som står i det verset, at det er en fred som overgår all forstand. Mm. Det er noen ganger vi tenker sånn at jeg har det for vanskelig. Det er umulig at jeg kan oppleve fred, eller det gode. Men det synes jeg, det som står her, det viser at Gud kan komme uansett hvordan du har det. Og kanskje ikke du forventer det engang, fordi at du tenker det er for vanskelig. Men dette er et løfte at Gud kan gi deg fred uansett hvor vanskelige dine omstendigheter er. Så husk det da. Da vil jeg be en bønn. Herre Jesus, først vil jeg takke deg for at du ikke er langt borte fra noen av oss. Men dersom vi har lest i ditt ord nå at du sier at du er nær, og når vi påkaller deg og ber til deg, ja, da tror vi at du hører oss. Takk at vi kan gi deg våre bekymringer i dag. Du, Herre, vet de som er redde akkurat nå, redde for å bli smittet kanskje, er redde for å miste jobbene sine, som er redde for økonomien i bedriften sin. Her vi ber også for de barna som ikke får vært sammen med vennene sine. Du ser alt det som rører seg akkurat nå. Vi takker deg for at vi kan bringe det til deg. Og så har du lovt å gi oss av din fred. Amen. Da får vi en sang av Morten Rambekk til slutt. I have a friend, a beautiful friend. His love for me will never end. And all that I do, and all that I've done, will never change. His love or affection, he is Jesus, Jesus, lover of
my soul. My beginning and end, all that I am, oh, what a beautiful friend. You have a friend, a beautiful friend. His love for you will never end. In all that you do, in all that you've done, will never change his love or affection. He's Jesus, Jesus, lover of my soul, my beginning and end, all that I am. Oh, what a beautiful friend. Oh, da gjenstår det å takke for oss fra Evangeliuset Porsgrunn. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt på deg og gi deg fred. Amen. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the way of sinners, nor sits in seat of the scornful. He shall be like a tree